Min store drøm som foreløpig, det er å bli fysioterapeut. Den første drømmen jeg kommer på, det er at jeg skal pusse opp en sjark. Jeg drømmer å bli kongelig gartner. Hus og familie og sånt, jobbe med barn og ungdom. Jeg har lyst til å begynne å holde foredrag og ha et lite småbruk. Økonomien vil jo selvfølgelig spille inn, og skal jeg begynne med som foredragsholder, så krever det å ha et team rundt seg. Jeg må ta av sparepengene mine, og jeg må benytte meg av mye frivillig arbeid og dugnad av venner. Og da håper jeg da at min mor får butikken hun har enda sterkere, så hun kan hjelpe meg da med å peise litt penger på meg. Det må jo utdanne meg sånn at jeg får penger til det også. Det er å trives med det du gjør, å ha økonomisk frihet, at ikke det er en brems i hverdagen. Så lenge regningen blir betalt, vi får mat på bordet, så er jeg mer enn lykkelig. Det er kanskje litt naivt å tenke det, men jeg vil, liksom, hvis vaskemaskinen ryker, så skal det ikke være så et problem å få kjøpt en ny en.